Er vi I gang på Åråsen. Nå får han. Koomson over to matcher. Fikk beholde plassen I Eliteserien av Sandefjord. Oi, og det en gigatabbe som serverer Thomas Lehne Olsen en scoring. Åh, Sander Moenfoss. Ut av ingen verdensing, så står det plutselig 1-0 til hjemmelaget. Får verdens enkleste jobb med å sette den I mål. Hans tredje scoring bare I Eliteserien I år. Til og med fotografene sliter med å plukke opp det som har skjedd. Det ser jo ordentlig klønnet ut, Sander Foss. Litt rufset til sist mot Stabæk, og så denne her da. Skal Sandefjord komme tilbake med det eneste ganger ut, Tveter header! Og så skårer Sandefjord etter ett minutt! For en åpning på denne kampen! Glimrende av Smøllers venstrebekken. Rutt Tveter header. Et selvmål, eller det Al-Saed? Det ikke lett å si, basert på de bildene der. Tid til Dragsted, så kommer legget. Det godt shot, legget også! Sender Lillestrøm tilbake igjen I ledelsen. Skåret mot Sandefjord I fjor. Et fantastisk flott legg. Men det kan selvfølgelig også stille spørsmålstegn med Sander Moenfoss. Nydelig legg av Vetle Dragsnes. En scoring av der, så vil han stå med 21 scoringer på 36 Lillestrøm-kamper. Det en meget solid statistikk. Men en bra variant fra hjemmelaget. Bjune. Går av 1, men ikke 2. 3 tunge karer som flyttes opp I boks der. Akor Adams, Lehne Olsen og Ruben Gabrielsen. Mange bra hodespillere. Gjermund Åsen med hånda I været. Og tilbake stopper Gabrielsen etter. Den rett på Hugo Keto. Spilte faktisk sin første kamp I Lillestrøm-trøya etter at han signerte I år mot Sandefjord. Åh! Så driver bort enda et mål her da, Sandefjord, Akor Adams skyter utenfor. Det lugger Poje, som kløner det til. Fint gjort av Lehne Olsen, god passning. Men avslutningen fra Adams, den dårlig. Altså en fin dragning. Det mot dørlinjen, altså en drar av 1 og 2 Lillestrøm-spillere. Spiller Tveter som hopper over, og Ottosson. Tilbake mot Nilsson. Ikke noe offside. Slår den inn mot Rudd, Tveter og Rudd Tveter! Og... Til side for mål. Går vel via. Der. Gigamulighet for bortelaget. Fint av Nilsson. God første touch også, men det heroisk av Dragsnes. I... Spill ute på venstre siden til Lillestrøm I dag. Trer flott gjennom Åsen. Så kommer legget mot bakre stolpe. Heddingen blir stoppet av Akor Adams. Setter sin andre for dagen. Han brenner. Ligger I avhverden og skal kunne forsvarerne. De slår opp I dugg med armene. Fantastisk avslutning med venstreslegga til slutt.
Lehne Olsen får kreditert en assist på den også. Før denne runden så var han med en scoring bak Pellegrino I kampen om toppskåretitteren I Eliteserien. Enda en gang så det Draksnes som har full kontroll. Nydeliggjort av Ayer som blir felt av Ed. Nei. Koranus med Tøye, halsen etter seg, kommer seg på rett side, Jesper Tøye. Herlig av Adapsener Tøye I pølsebua. Den passningen etterpå, den dårlig. Serverer du den Tøye, det vil seg ikke for Sandefjord stopperen I dag. Har hatt en grusom dag på jobben til nå. Ibrahimaj. Mot slottet, legger Akor at Akor skårer hat-trick! Det blir det Lene Olsen som prøver seg, men skuddet går til side for mål. Vel første omgang ferdig vel. Der blåser dommer Kringstad av til pause. Stillingen etter en helt ellevill første omgang. Den 3-1. Tegstrøm og Co. Har litt mer å pirke på, spesielt I det defensive da. Spiller, kommer seg nesten forbi Ranger, kommer seg forbi Ranger til slutt også. Vært en meget god I dag I Al-Saed. Ottosson klemmer til. Til side for mål. Vil ha corner, men får ikke det svensken. Eskelen. Dømmer tre Sandefjord-spillere. Kommer seg forbi samtlige. Det glimrende av Ed. Legger en til Åsen, så kommer legget mot bakerstolpe. Ranger stiger til vars. Koomson. Gilbert får henta seg inn, kommer seg på rett side til slutt. Der kommer fløyta. Og legger midt I feltet mot Akor Adams. Men headingen den går langt over mål. Vente på at Sandefjord forsvar skal slå sprekker. Det en god passing ut til Gjermund Åsen. Så kommer legge, som så mange ganger før I dag. Gabrielsen stiger til vars, men ballen går ikke I retning mål. Gjermund Åsen med nok et legg! Ibrahimaj på robot, men andre omgang Ødegård. Bjune som går av I tillegg til Koomson. Inn kommer Pålerud og Jakob Dunsby. Som hentet til Sandefjord fra. Legget kommer midt I feltet, Akor Adams. Hender til side for mål, han nærmer seg. Nok en fantastisk dødball fra Åsen. Skade, men vært solid sentralt på midten for Lillestrøm I dag, Vebjørn Hoff. Vann med over to små ellers. Nok et innlegg. Gabrielsen heter ut. Mer med her nå, Sandefjord. Lehne Olsen stusser til Adams. Små ellers med en upresis passning. Over og holder den I spill. Det meget kaldt og rolig det. Ibrahimaj lar det gå til Lundebo. Gjermund Åsen. Nok et legg vel. Det kommer der. Mot Adams, hender ned Lehne Olsen! Og 4-1 til Lillestrøm! Det festfotball på Åråsen. Gjermund Åsen til Adams, som hender ned til sin spisskollega. Og vips, så står det 4-1. De assisterer hverandre. De to på topp. Og Vålerenga da, som tapte 4-0 I går mot Molde. I dag det Lillestrøm som skårer 4. Det nok mange Lillestrøm-spillere som Lillestrøm-spillere, Lillestrøm-supportere.
Nilsson inn I feltet, rundt Tveter. Og Tøye klemmer til! 4-2! Skal vi få litt spenning på tampen her da? Jesper Tøye med sin tredje gol I år. Den Sandefjord-spilleren som har skåret den nest meste I år. Bak Al-Saed. Fantastisk treff fra den tidligere KFM-spilleren. Al-Saed. Mister ball. Vent litt Dragstedt. Til Dragstedt. Det flott gjort. Inn I feltet. Det Åsen inn I feltet. Heddinga kommer, men enkelt for Keto å plukke. Fra hjemmesupporterne. To skåringer har det blitt. På Lillestrøm-helten. Står nå med... Smålers stormer fremover. Nå verer seg I angrepet. Det godt gjort. Rude Tveter, skal du få skudd? Og I stanga! Og return I blokka! Oi, oi, den det på for bortelaget. Gigamulighet. Og Sandefjord, herlig av Rude Tveter. Når det kommer til skåringer. Hensa Kristiansen roper på offside. Flagget nede. Alle side. Over på høyre, skuddet. Rett på keeper. Lars Rang. Fint etter. Kommer seg forbi Spoilers. Det være et ganske greit gul kort også. Til nederlenderen. Alexander Nilsson, han går av banen for Sandefjord, mens nevnte Sander Mørk. Her det løpt mye. Det smakt av Nilsson. Rund Tveter. Til Mørk. Så blir dyttet ut av banen. For kampens andre gule kort også. Ottosson. Litt fram. Tobias Svensson nok en gang, så river han seg løs. Ny god passning til Akor Adams. Akor Adams går og går. Skal du få hat-trick ditt av Adams? Skudd en dag! Det går over mål. Løkk. Fin innleggsfint til Al-Saed. Skal Sandefjord klare å komme tilbake enda en gang da? Nei. Det stopper opp, og så får Lars Ranger seg en smell. En mann. Han har lyst til å se skade seg igjen. Der kampen ferdig, og Lillestrøm de tar nok en seier denne gangen, uten Geir Bakke I sjefsstolen.